Bare satt meg her, eller? Da jeg først fikk jobben som ambassadør for krabbe.no, så var jeg egentlig veldig glad. Tenkte at yes, dette blir, kommer til å bli veldig gøy. Men så innsa jeg jo hva det kom til å bli. Altså, utfordringen har rett og slett vært at folk ikke skjønner at jeg er et menneske i en krabbedrakt. Og har da behandlet meg deretter. Savner du vennene dine? Kanskje de leker seg, eller? Dette er jobbkostymen mitt. Akkurat sånn er jobbkostymen ditt. Ja, dette kan faktisk dø. Vet du hva? Jeg kan dø av, flauhet akkurat her jeg sitter. For jeg synes dette blir, bare tull. Men hvorfor tar du bare av det? Hvorfor jeg ikke tar av meg kostymen? Det står i kontrakten at du må ha på deg uniformen. Jeg trodde jo aldri at det skulle bli et problem at folk tror at jeg er en krabbe. Krabbe? Ikke krabbe. Krabbe? Ikke krabbe. Si fra når du ikke skjønner forskjellen, du. Skjønner du noe? Skjønner forskjellen nå?